Nei, det var jo en morsom seanse i dag, men målsetningen er jo å få fokus på dette med sunt kosthold og at barn og unge skal holde seg i aktivitet, og hvis vi kan bidra til de to viktige tingene der, så er vi veldig fornøyd med det arrangementet her i dag. Og jeg synes det er veldig viktig at fotballguttene fra landslaget stiller opp, fordi de er gode forbilder, og vi vet jo det at en av fem 12-åringer er overvektig. Og da er det viktig å fokusere på sunn mat og på trening. Og de fokuserer på begge deler, og det er positivt. Og så er dere veldig forbilder for disse unge, og derfor er det så viktig at dere stiller. Kjekt å høre. Du skal ikke avsløre vinneren enda, da, men du kan jo si litt mer om du trenger noe rundt maten. Jo, altså, for det første så var jeg veldig imponert over hvor flott mat vi hadde klart å lage på en halvtime. Og det å lage det bare av grønnsaker, det synes jeg også var veldig imponerende. Og så var det veldig mange gode smaker, og veldig vakkert, vil jeg si. Ja, det synes jeg også. Masse flotte farger. Jostein, to ord om nivået. Nivået var veldig bra, absolutt. Vel, alle sammen kom frem til var at vinnerretten, det var... Du fikk hele tiden lyst til å ta enda en bit til. Da kan jo statsråden få lov å utrope kveldens eller dagens vinner. Det var Dion Arne Riise. Det er fordi vi følte alle punkter vi skulle, for han så fin ut, han smakte veldig godt, og jeg følte at vi gjorde alt vi skulle. Det at de hadde brukt masse flotte grønnsaker, så det var et av kriteriene. Så smakte det veldig godt, og så, ja, det var egentlig ganske imponerende. Ja, det er jo, jeg er sjokkert selv, for jeg er ikke flink på kjøkken, men jeg kom fort inn her, og jeg tror det er moro å prøve, og det er gøy å kunne se på miljøet av grønnsaker, liksom. En liten del som grønnsaker kan man lage utrolig god rett, og det var veldig moro.